I dag så har vi samlet 150 elever fra Oslo Handelsgym for å hjelpe oss med å lage morgendagens Keramo. Vi vil være med på det her fordi at det ekstremt spennende å høre hva den yngre generasjonen tenker om fremtiden vår. Dag 1 har vært helt super. Det har vært veldig gøy. Vi har stilt ekstremt mye spørsmål, og vi merker det gjennom dagen at spørsmålene har utviklet seg, så det hyggelig å se at de har fått veldig god veiledning. Nå har de gjort den første idékartleggingen, og i morgen så skal de jobbe med å kvalitetssikre ideene sine. Deretter så skal de komme inn til oss og gi en kort pitch på hva ideen deres før vi velger ut en siste vinner som vi velger å investere penger I. Og vinneren Ekomodul. Det var veldig befriende etter å ha bygget så mye greier og jobbet så mye. Føltes 10 kilo lettere.